Jeg skal ta nota. Ned med. Sånn ja. Yeah. Elegant, Bjørn. Hva er det, det er note der. Wow. Så den må jeg ta. Den var godt gjemt. Ja, men jeg har sansa. Jeg bare sensa den her. Og du kom. Jeg var for øvrig i dyrepark i Tyskland. Du var på dyrepark i Tyskland, det må du fortelle meg om, fordi jeg vet ikke hvordan det var. Kom igjen. Men ditt ønske kommer til å gå i oppfyllelse, siden det var det jeg tenkte å gjøre. Yeah! Ok, kom igjen. Right, dyreparken var konge. Ja. Yeah. That's it. Ok. De hadde så... Dyreparken var konge, that's it. De hadde så å si alt du kan se for deg. Neida. Ikke alt du klarer å se for deg, sånn du kan se for deg ganske mye rart. Godt poeng. Oi, knert han! Knert han! Drepp han! Jo, ja, vel, han har ting inni seg. Han har robotinnholdet. Sånn. Og, men enn det han hadde inni seg. Har ting i seg? Det står et sånn juleikon, så jeg tenkte kanskje. Det er livet hennes, det. Ser? Ja. Mottatt. Har ikke fått med deg en, ja. Nei, ting går inn i øynene, inn i ørene, og utrevet, og ja, det som bugs. Det som kommer utrevet er riktig nok dritt. Curveballen her er det at det som går inn i øynene og ørene fra det spillet her, det er også dritt. Njem. Åh, den er fornøyd med. Get over here, car! Wow, ok. Wee! Det var meningen, da. Ja, da. Men det var bare det at det stod så pent ut. Ja, nice. De hadde marikata. De var dritsøt. De hadde elg. Marikata, marihøna, mari... Det er sikkert noen marihøna der, da. Ja, ok. Så ikke dem. Ja, ok. De var ganske små, så det... Tiger. Alle verdens fucking apa. Ja, de hadde mye ape. Nice. Kastet en bæsj på. De hadde verdens... Åh, oh, fy faen, det var dritartig. Vi gikk bort til bavian... Bavianburet. Ja. Og bavianene, de er sur. De er dritsur. Skikkelig grinatte apa, faktisk. Det er litt... Og så... sitter en i hjørnet, og pilker i hjørnet, liksom, på... Ja. Ja. Og så setter jeg meg på huk, og så begynner jeg liksom å pilke på hjørnet her også. Og så stopper den pilken, så kikker den så stygt på meg. Skikkelig stygt. Ja, ja, ja. Så driver han og seiser meg liksom, kikker ned på kroppen min og opp sånn. Og så slår han på vinduet. Var så... det regg? Nei, jeg begynte egentlig bare å flir. Og så, når det ikke funket da, så bare umiddelbart reiser han seg og rygget revva inntil. Har du sett de bavianene, Petter? Ja, de er røde og sexy. Og det der måtte ha vært i tispe eller noe sånt. Jeg vet ikke om du kan. Vi er for dårlige, Rasmus. Vi? Ja. Der. Biler, altså. Neida. Og så, kan jeg gjøre den noe? Reva, det var noe av det ekleste og mest opphovnet og blauteste og ekskrementerende tingene noen gang har skjedd. Det rant noe gult og seikt ut av den. Ja, det var gross. Så jeg gikk, jeg. Mm-hmm. Bavian Rasmus, 1-0. Shit. Og de hadde verdens giftigste slange. Og den kuleste var for øvrig flaggermushula. Siden der var det bare å gå rett inn. Du bare kom gående fra utsiden, så gikk du inn i hula, og så var det litt av spekk. Så kunne du gå inn der, og så fløg det bare flaggermus rundt hodet på deg. Dritmange. Cool. Det var skikkelig fett. Jævlig skummelt også, du merket liksom bare sånn... Ah, nå var det noe som rørte meg på hodet. Hvorfor ble jeg blitt på armen? Dyr. Åh, det tok en stund å... Det tok en stund å ikke være nervøs i nøyre. Jeg må for øvrig vise deg noen videoer etterpå. Det må du gjøre. Ja. Så kan det skje på dem. Så kan jeg dømme det utifra ting du ikke sier. Wow. Scratch that. Ok, nå skal vi kollekte noen jiggies. Skjønner. Men nei, jeg skal inn her. Akt 2. Det var feil knapp, tydeligvis. Sånn. Jeg skal ikke hoppe av bilen, jeg skal inn. Pent. Ah, vi så en tapirpenis. Nice, tapir er best. Det er tapirpenis. Det var fint.
Har det skjedd skilpaddepenis? Nei, jeg så skilpadde. Det er som en lang ballong som blæser opp. Og dyrepeniser er rar. Ja, og så... Alle peniser er rar for øvrig. Ja. Egentlig ganske enig. Det er noe som får meg til å ikke bli tent av dem. De må være ganske rar. Det er liksom ikke, det er ikke noe fint. Altså, en penis er jo ikke fin. Det er liksom bare sånn, en ting. Ja. Det er bare noen, ja, her var han. Der er han. Den altså, det virker som en sånn halvveis levende ting. Ja, den har liksom en sånn litt sitt eget liv. Ja, den oppfører seg sånn også. Ja. Bare plutselig, nei, nå... Nå skal jeg gjøre ting, altså bare, nei, slutt, ligg i ro, nei, nei, ok. Og så er det forskjellige typer av peniser, sånn hemipeniser. Det er jævlig rart, noen av apene, de har... Ja, det er sånn å ta livet av deg, hvis du lurt. Hun har det fint, hun. Penisen til noen av apene er liksom oppå ryggen. What? Det ser så tøyt ut, hva er det tingene som henger ut der? Det er en penis, det. Ja. Ja. Just nice. How many challenges for Humba's hips? Humba's hip... Åja, skal vi kjøre en kapp, ja. Vi har jo sikkert verdens verste bil til det, da. Mm. Vi kan jo ikke create engang. That's right. Nei, men vi får en annen. Åja. Ok, hvis jeg feiler det her, så skal du gjøre det. Ja, vel. Yay, du kjørte gjennom en ring. Ja, jeg gjorde det. Yay, du kjørte gjennom en ring. Wow. Ah, det er en ring til. Ja, du klarte å kjøre gjennom den også. Ja, ja, ja. Du ligger bak ham der. Ja, jeg vet det. Han kjørte gjennom en ring som du også kjørte gjennom. Åh, det er så bra det her. Åh, kjenner presset på meg, altså. Det er faktisk ikke tull. Jeg føler meg litt sånn, kan den plutselig gasse på og bli best? Fuck! Fuck! Den jeg så ikke. Det var litt sånn rota. Fuck, dude! Ingen kommer oss forbi hvis du skal oppføre deg sånn. Der gikk det. Nei, men herregud! Det, slutt! Slutt! Ingen kommer seg lenger hvis du skal være sånn, din gris. Oh. You're right about that, boy. It was a pain. Ja, det var en gris. I thought you could understand. Vi må kjøre forbi gjengen igjen. Det er ikke noe artig. Dette er ikke noe gøy! Nei. Nei. Det gikk ikke det. Nei, jeg tror ikke det. Nei, hva? Nei, men helvete! Det er jo helt... Wow! Ja, det her var jo fint. Det her må jeg si gikk bra. Kan du ikke gjøre en ting? Kom igjen! Ja, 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 opp med her, sånn da. Da, kan du restart, eller? Neida. Jo. Neida. Petter. Neida. Vi må restart. Jeg klarer det her. Vi er nødt til å restart. Klarer jeg her. Nei. Jo da. Bare vent. Du klarer mye du, men ikke det her. Du må tro deg på deg nå, rett og slett. Vi har gått gjennom mye sammen. Jeg har stor tro på deg at du ikke... Vi har gått gjennom så mye sammen, Rasmus. Og nå er tida hvor du skal slutte å tro på meg. Herregud! Jeg trodde bedre om deg, men nå skal jeg faen meg ikke tro på deg heller. Faen. Alright, nei, men da prøver jeg dette her. Save replay? Herregud, du må jo se på mine skills. Hag trolls. Nå skal jeg gjøre en total replay av det du gjorde. Ja, gjør det. Nei, du skal vinne. Du skal vinne. Alright. Kom igjen, Rasmus. Kom igjen, Rasmus. Låt meg krasje i din rumpe. Ikke krasje i den. For... Dette er det spillet hvor hvis du krasjer hjem, så er det du som er fucked, ikke dem. Det lærte jeg the hard way. Ja, det er bra, Asmus. Det er fint. Mm-hmm. Flott! Du gjorde det så mye bedre enn meg. Jeg må bare bøye meg langflat i støvet, som jeg sa i sted. Ja. Jeg husker ikke bare hvorfor jeg sa det. Bare vent litt, jeg skal gå og hente en pose med støv og tømme ned på gulvet. Ja, nice. Uh-oh. Jeg gleder meg. Hjelp. Ja, det ble skummel. Plutselig så skulle jeg bare kjøre dem på deg. Altså, AI-en der er sånn dere, de vet ikke hvor du er i Space and Time, så de bare kjører. Faen! Ja, Rasmus. Jeg tror du vinner. Jeg får AIDS. Gjør du?
Du må få AIDS av et spill da. Ja, jeg tenkte. Wow. Nei. Ja, det. Nei. Mm-hmm. Yes. Åh, oh, jeg fiksa biffen nå. Fiksa du biffen? Ja. Nice. Biffen aldri. Mm. Strimla. Er det ingen plass? Åh. Ikke seg i det hele tatt. Du, Rasmus, er det en plass i verden hvor man kan få kjøpe biffsnadder ut uten at det koster masse 100.000 kroner? Sikkert. Jeg tror ikke det, altså. Herre Jesus. Wow, han trynet. Dette er så weird. Det er, uff. Ja, altså, det er ikke bare meg. Altså, den styringen på bilene er rar. Ja. Liksom, når jeg først skulle ha et bilbasert spill, så kunne jeg i hvert fall lage en styring som funker, som kjennes helt bra ut, men sånn... Oh. Oh. Altså, Diddy Kong Racing var jo bra styring, og det var også Rare, så hvorfor... Så skjønner jeg ikke. Åh, oh, Gud, åh, oh, Gud, åh... Ja. Oh. Mm. Jeg får AIDS. Yeah. La meg prøve en gang. Skal se om vi får til det her. Det der var fælt. For nå har jeg litt feeling på hvordan det funker, så nå vet jeg på en måte litt hva jeg skal se opp for. Det der var men det betyr ikke at jeg kommer til å gjøre det mye bedre. Det betyr bare at jeg mentalt kanskje takler det bedre når jeg krasjer. Når? Det kommer, noe møkk. Det kommer en hund, Rasmus. Det gjør det. Jeg synes du må ta fra en kamera. Film! Daxo som er på besøk. Ja! Hei, Daxo. Har du det bra? Fucking... Oh my god, det her gikk jo helt... Fuck, fuck. Snakker jeg nå? Hva? Ok. Ja. Jeg tror vi driter i den filmen. Jeg tror det. Det var litt sær. Wow. Wow. At vi må opp her, vil jeg hate. Litt. Åh! Går det bra her, ja? Nei. Det er han der foran meg, og så er det enda foran meg. Nei! Her... Wow! Come on! Vær litt mer hjelpsom. Åh, slutt å... Her... Oh my god! Jeg er så vidt borti noe, så skal jeg fly 5 meter feil vei. Altid 5 meter feil vei. Aldri riktig vei. Spillet vet liksom, at du skal den veien, da sørger du for at hver gang du krasjer skal du få en motsatt vei. Nå begynner jeg å bli... Nei! Slutt, Rasmus! Slutt! Du måtte si det! Jeg var ikke på vei til å si at det kom til å gå bra nå. Jo da, det var det. Jeg var på vei til å si at det er nå begynner Peter å bli... Begynner å bli sint. Amper. Bort! Jeg burde egentlig bare bruke første runde på å rive ned ting, så at jeg får en clear path. Tja. Sånn egentlig. Fordi du har tid til å ta dem igjen. Mhm. For de kjører ikke fort, det er bare at hvis du krasjer, så flyr du til helvete. Ok. Nå leder jeg. Nå kjenner jeg presset på meg, altså. Fuck! Det er mål! Dobbel high five. Var det mål? Ok, det var mål. Dobbel high five. Jeg måtte bare vente bilen stoppet for å vite at det var mål. Vent. Fikk jeg jiggy? Ja. Yes, you got a jig. Yes! Jeg fikk jiggy. Da vant vi, Rasmus. Vi vant. Vi har vunnet. Før episoden var ferdig. Yes. Hvor er neste jiggy? Det som er så kjipt er at liksom, progress i spillet her kjennes ikke ut som progress. Mm-mm. Det bør jo som om vi får ut og går og gjør forskjellige dumme ting. Du ferder inn en bane og så bare, hei, du baner jo, kan du gjøre meg en tjeneste? Og så er jeg, ja, selv, du er en gris, derfor må jeg gjøre en grisevits. Og så... What the fuck? Kjem jeg opp der? Her er den key som skal ha... Jeg skal kjøre den tingen her bort et sted, og så... Ja, nå skal jeg kjøre om koppen, men fint. Jeg så en intervju med Rare, hvor de liksom snakket om bakgrunnen for spillet her, og hvorfor de gjorde som de gjorde og sånn her. Jeg bare sitter her og... Alt det dere sier, det høres ikke ut av å snakke om spillet her. Mm. For det de sier er jo for så vidt sånne gode avgjørelser, men det har jo ingenting med spillet å gjøre. Nei. Så den der, hva som får dere til å tro at bil... Altså, de sa for eksempel at vi liker å lage store verdener, sånn som vi gjorde i Banjo-Tooie og sånn, men
Vi vil gjøre reiser til de forskjellige oppdragene artig, så derfor lot vi bilgreia være en greie, og så tenker jeg, ja, men det er mye artigere å gå til plasser i Banjo-Kazooie 2 enn å kjøre her. Ja. Så hva de snakker om, liksom? Det er jo... Hva var det? Han tikk på PC-en sin. Ok, det var... Hva jeg skal gjøre nå? Console Sprite Lights are frazzling bottles brain. Hva betyr noe av det? Skal deaktive lys. Nei. Så jeg satser på at de er merket på kartet, så jeg kan deaktivere dem. Wow! Wow! Ok! Wow! Ok. Det var jo... Det ser rart ut. Gitt, men... Oh my god! Oh my... Wow! Åh, shit! Nei! Du, jeg tror jeg trenger en pustepause. Episoden er ferdig. Trykk pause. Ha!